Hei. Du, jeg lurte på en liten ting. Jeg skulle ha hente en sofa på Bjølsen. Og så har jeg jo ikke bil. Tror du det er mulig å få låne din sofaen? Står faktisk i fjerde etasje. Og jeg vet ikke om jeg klarer å buksere den ned alene. Jeg tror ikke det er heis i gården heller når jeg tenker med om du har ikke sjans til å være med og hjelpe med. Det tar bare en liten halvtime. Hvordan er det i kveld? Passer det nå, for eksempel? Bjølsen. Bjølsen. Faktisk. Halvtime. Sofaen. Eksempel. Punkt. Ulven, vet du. Hvor har du det fra? Idiot. Ute og hjemme. Veldig lykke, alle sammen har jo begynt. Ja. Livet for kjipt. Ahas, Paul. I der ingen skulle tro at noen kunne bo i dag. Mer om det senere. Og det er du enig i, Audun Lysbakken? Det er urettferdig. Det er urettferdig. Nei, just det. Det var lenge siden. Ja, det var da du nettopp hadde fått den der... Bjølsen? Halvtime. Urettferdig. Det er urettferdig. Men du må ikke dytte på den. Du må flytte på den. Lunsj? Jo, men da var jo alt liksom bare helt... Uklokt. For jeg heter ikke Ole Aktuelt. Faktisk ganske artig til å være kristen. Faktisk. Ute og hjemme. Faktisk. Svenske grensen. Kolonne. Stengt. Ah, se på Heidi Vengda. Det er ikke noe grunn til å være spydig, vel? Faktisk ganske artig. Jeg mener, hallo! Synes du er urettferdig? Hvor har du det fra?
Mer om det senere. Hvor har du det fra? Dust. Antisemitt. Idiot. Vietnameser, Megge. Oi. Det ikke riktig på en flekk, vet du. Det ikke riktig på en flekk, vet du. I NRK P1 pluss og minus. Nå var det jeg som snakket. Ah, det viktig at alle har det så interessant for lykke. Lunch? Kaffe? Te? Okidoki, du. Det var lenge siden. Ja. Jeg står litt gæren til nå. Hadde I dag. Are Kalve. Espen Berane Kolm. Snorre Bjerk. Helge Nordbakken. Jon Balke. Ingar Hunskår på lyd.